til Bjørdal på hjørnet av 16. Drar seg ned og chipper den bak I feltet, og der det 1-0! Torgeir Børven! Her igjen hyler I nattens skog. Han vil, men kan inte sova. Hungen river hans varje bu. Med ball, både Oldrup Jensen og Heggheim har det som en av sine store forser som stoppere. De også kan ta enda mer ansvar, utfordre, sette Sotra sitt midtbane litt på prøve. God passning der av Heggheim. Ja, Strand videre til Bjørdal på hjørnet av 16, drar seg ned og chipper den bak I feltet, og der det 1-0! Torgeir Børven! Endelig så måltørken hans over, den smakte nok godt for Vålerengas nummer 9. Risnes, fin vending. Slipper til Egenvegger Egen Hedestad. Der off-keer, og da det 2-0. Eller? Jo. Ble brått usikker på grunn av kronspråket ut på det her, Jesper, men det ser meg vittlig ut som at den ballen I mål. Det så veldig sånn ut fra her vi sitter og kommenterer. Men det jo strålende gjort igjen da, av Vålerenga. I 5-meter. Og der off-keer. Streddes på streken. Brudvig. Noen som roper på hens her, men Svein Oddvar Moen viser tydelig med sitt kroppsspråk hvorfor han ikke blåser. Armen inn til siden. Har de helt inn til kroppen. Det der aldri noen straffespark. Nyland. Karlsås. Innlegget. Og avslutningen! Henrik Nyland. I det 83. minutt så kommer den første avslutningen til Sotra. Ja, og det et fint angrep av Sotra. Henrik Nyland får til en OK avslutning han etter det innlegget fra Karlsås. Jakob Dikoeng til Sidi Jatta, som leter etter avslutningsmuligheten, men finner kun en rev som kaster seg inn og blokkerer, og godt fornøyd med det. Jatta, der skjer det. Torgeir Børven og Mohamed Ofkir, de gjorde jobben I den første omgangen. Skåret henholdsvis 1 og 2-0 I det 17. og 22. spilleminutt. Jeg synes det var mye som var veldig bra, spesielt første gang. Jeg helt strålende. Siden vi ikke skåret 3-0, og så andre gang hadde vi bra kontroll uten å imponere all verden. Men jeg synes alt I alt så det veldig solid, veldig godt gjennomført, og ingen skader å bli fornøyd, så det må da være bra. Ok gutter, første gang jeg veldig fornøyd med. Jeg profesjonell. Kunne leda 5-0. Deilig. Bra spilt av gutta. Veldig proft. Vi føler vi har full kontroll over hele kampen, både første og andre omgang. Spesielt I første, der vi spiller veldig bra fotball og får til en del innlegg og en del avslutninger. Vi ikke effektive nok, men vi leder 2-0 og går med god følelse inn til pause. Prøver å gjenskape det I andre omgang også, men det blir litt vanskeligere. Kanskje litt slitne bein, men også har de litt mer å spille for. Men alt I alt veldig bra gjennomført, og ja, nå vi videre, så det bare å ja, vente på trekningen. Men ikke minst ta vinne på søndag også, så blir det veldig bra.